har du på deg I dag? Veldig fin. Du, takk. Den har jeg kjøpt I Moskva. Mm-hmm. Noe merke eller noe sånt? Ja, det en Eli Saab. Ja. Mm. Veldig fin altså. Det gammel eller ny? Den ny. Nei da, jeg har brukt den før. Ja, så sånn sett den gammel. Så har jeg et litt morsomt spørsmål til deg. Ja. Fordi Sigrid Bonde Tusvik og Lisa Tønne sa I sin podcast at du har en perfekt kropp. Så bare, hva din kommentar til det? Hva synes du om å høre det? Du, så hyggelig. Det er jo hold inn og andre ting under deg. De har ikke sett meg nakne, sier jeg til det.